klokken 12. Ja, dette var det første jeg så når jeg så ut gjennom vinduet i morges. Det var ikke så veldig tidlig da, for vi var jo en tur på Casa Nano og spiste en nydelig secreto i går. Det var liksom del 2 av min fødselsdagsfeiring det. Jeg måtte dele den i 2. Forretten på dagen og hovedretten i går. Ja, det så jo fint ut da, men det er forferdelig kaldt. Vi skal se noen bilder Endre tok i morgentimene. Noen av dere har jo sett de før da, i slutten på dagens kaffeblogg. Den kommer for øvrig som et vedlegg helt til slutt da. Så da kan du gjerne spole litt fram, for det kommer jo tross alt litt nytt. Men jeg kan jo fortelle litt om været her da. Det er jo nydelig fint, som dere ser der. Men det er iskaldt. Jeg tror akkurat nå, så jeg står her rett med Bar Baltasar for å kommentere. Jeg tror ikke det er mer enn 14-15 grader. Offisielt så tror jeg kanskje ikke at det er mer enn 12 grader. Og det har vært minusgrader i natt. Sånn helt på slutten så skal dere få se et horrorbilde av bilen vår, før vi viser været i Stavanger. Det bildet ble tatt av Endre før jeg sto opp. Det bildet som kom helt på slutten. Det sa jo helt grusomt ut. Det er bilen vår. Ja. Jeg vet ikke om det er så mye å si. Altså, det ser jo fint ut. Det er jo sol. Men det er ikke temperatur. Det er helt... det er så lave temperaturer at... fryser ballene av oss, har du lov å si det nå i sånne MeToo-tider. Menn får ikke lov å være menn. Menn blir stigmatisert. Jeg føler meg så stigmatisert av den der MeToo-greien. Altså, for min del så er det kvinnfolkene som er de store overgriperne. Det er jo de som holder på hele veien og frister med den der fitta si. Grupis kalte vi den slags kvinnfolk før i tida. Så ville selge kroppen sin for å komme på TV. Det er ikke at jeg noensinne har akseptert den slags, men gjett om jeg har fått mange tilbud om det. Altså, jeg har vært i bransjen, jeg også, jeg vet hvordan det er. Og jeg synes kvinnfolkene veldig, veldig ofte er de som prøver å selge seg selv. Og nå er det altså et forsøk på overgrep. Jeg har heldigvis alltid avvist absolutt alle. Ja, her er San Lazaro-akvadukten. Vi hadde jo mange gode kvinnelige medarbeidere. Og Grete var det jo aldri noe tull med. Hun kunne aldri funnet på å holde på med noe overgrep mot menn. Men det var noen andre. Jeg skal ikke komme deg inn på det nå. Ja, flytter du i Spania, så flytter du. Da må du ha spesielle instrumenter. I Amsterdam, der har de jo som kroker. Så de bruker til å vinsje ting inn med taljer gjennom vinduet. Men her har de altså satt opp en midlertidig heis, rett og slett, til å heise tingene opp. Det er et kjøleskap dere ser på toppen av trappen der. Vi er nå altså kommet frem til Bar Baltasar. Der har vi nettopp sådde og redigert og lastet opp været fra Stavanger. Så det skal dere øyeblikk få se. Og så kommer kaffebloggen fra i dag. Helt til slutt, hva den handler om, må jeg si, det har jeg glemt. Jeg tror jeg var litt sånn smådeppa i morges. Jeg hadde lyst til å avslutte hele prosjektet, men det er jo ikke første gangen. Det er jo så kaldt! Hvordan i all verden kan du være i godt humør når det er så kaldt? Tilgi meg for å være litt smådeppa. Nå kommer været i Stavanger, og så kaffebloggen etterpå. Og så tror jeg kanskje det kommer kaffeblogg i morgen. Uansett hva jeg måtte finne på å si. Ha en god dag! Stavanger, the most beautiful city. Riktig god lørdag. Disse bildene er fra fredag kveld på Vardeneset. Det kom et sånn ubehagelig kvitt dryss, snø, men heldigvis har temperaturen steget i dag, og
Ja, det er i ferd med å regne vekk det hele da. Regnen er nå bedre enn snø. Hvis noen reagerer på de rare lydene i bakgrunnen her, så er det på grunn av at jeg står rett ut forbi bar Balthazar og kommenterer været. Og ja, det er mye som skjer ut forbi også. Men gjort det inne, det ville jo ikke vært mulig. For der er det jo virkelig god gang nå. Det er jo lørdag. Det er, ja, fast rutine det er å gå på Balthazar på lørdager. Så er det jo veldig grått. Lider og koser seg over i Stavanger i dag. Men gledelig nok er snøen forsvunnet. Det er nå i hvert fall bra. Så etter disse bildene og etter langtidsvarslet nå, så skal dere få se kaffebloggen fra i dag. Den, ja, skal ikke skrydde for mye av den, holdt jeg på å si, men det er vel kanskje noen som er interessert. Det er i hvert fall ikke så kaldt langs kysten lenger. Dere får ha en riktig, riktig god dag, dere som velger å skru av nå. Og dere andre, kos dere med kaffebloggen. God lørdag alle sammen. Ja, riktig god lørdag. Ja, jeg har ikke skrudd på NRK Troll eller noen ting i dag. Jeg må vist ta en liten pause med disse kaffebloggene. Hvor lang tid vet jeg ikke, men i natt så drev jeg og drømte om hva jeg skulle ha av innslag i kaffebloggen, akkurat så det var et TV-program. Så det. Jeg har bestemt meg at hvis jeg begynner å ta kaffebloggen seriøst, så må det være slutt. Og nå drømmer om hva innslag du skulle ha i kaffebloggen, det synes jeg er et dårlig tegn. Jeg husker ikke hva innslag jeg har hatt i kaffebloggen. Jeg vet at jeg gratulerte Per med dagen på sin dag, og Knut på sin dag. De spilte Åke Aleksandersen sin Din dag. Og i går må jeg vel tydeligvis ha snakket om bevæpning av psykopater. Om disse her som vil ha penisforlengerne på seg hele veien, for Raffen han mener at de ikke må få våpen. Ja, det mener ikke jeg heller, altså jeg har jo sagt hva jeg mener om det. Jeg har blitt veldig upopulær på det. Jeg har jo en del saftige politihistorier på lager om folk som vel egentlig er veldig representative for hvordan politiet er og oppfører seg, hvor syken de ser. Til denne Biggan fra Stavanger for eksempel, han har det jo mange som kjenner til. Det mest groteske synes jeg jo er Nagel. Hele familien Nagel på mange måter. Og sånn kan være politi, det er helt på trynet. Ja, så har du hudene Gunnborg Molaug og Mosseveien Skrekk. Jeg vet så mye om henne, men jeg vet ikke om jeg tør å si det her. Men altså at det sånt har vært lov for loven av politifolk, altså det. Men de representative, det er det som er det verste av alt. Altså, Nagel han er sikkert sinnssyke, men det er sånn de er. Men det er det Nagel, må jeg jo si at jeg kjenner mest sønnen da. Og jeg kjenner jo en ting han gjorde ute på veien når han ble stoppet i en trafikkontroll, som ikke står i noen politirapport, og som jeg ikke tør nevne. Mange journalister vet om det, men vi er redd for represalier, rett og slett. Hva er det da?
Hvor jeg skrev så feil i går, det var en som mener at jeg sa feil i går. At det var 48 vådeskudd jeg hadde avfyrt. Det kan jo godt være det, ikke vet jeg. De er galle nok til det. 48 vådeskudd hørtes noe voldsomt ut, men det var noe voldsomt også da. Og nå skal de begynne å bære våpen på Oslo S. Det er gale. Nei, i stedet for å lage kaffeblogg i dag, så tenkte jeg å ta et hvileskjær. Jeg har jo, sånn som dere har, som jeg har sagt før, Google foto, så har du sikkert på en av neste. Ja, jeg gjør det. Nei, jo, stjeren det. Da er det 80.000 bilder igjen, eller noe sånt. Jeg vet ikke hva jeg gjennom med totalt. Det havner i datorekkefølge, det er veldig greit system. Og så lager de denne sinnssyke videoene de foreslår for meg om jeg vil ha. Da jeg sier ja takk til dem. Selv om de egentlig er helt ubrukelige. Bildene blir jo beskårende flere ganger. De blir redusert ned sånn at de ikke dekker hele skjermen. Spesielt bilder som er tatt på høykant, de så du bare litt av midten av. De ble jo egentlig helt ødelagde. Så de burde jo det programmet bare eliminert, ikke lagt videoer ut av, men sant, det går av seg selv og betaler ingenting for det, så hvem kan jeg klage til? Jeg kan jo la være å bruke de selv. Jeg har valgt å bruke de. Så nå kommer alle sammen, en hel bråte av de, siden jeg ikke har klart å mega meg til å lage noen kaffeblogg i dag. Captain Kremen, ja, han hadde jo en PC ombord i romskipet sitt allerede på 80-tallet han, som hadde en kopi av Every Feature Film Ever Made. På 80-tallet, på en PC, på et tidspunkt hvor folk ikke engang visste at jeg kan ha video på PC. Hvor det ikke engang fantes noen sånn som PC. Det fantes noen sånn datamaskiner. Ja. Ok, hva var det Captain Kremen sa? Fortunately, my brain recovered microseconds later. Jeg håper det går bra med min hjerne også, men altså når jeg begynner å tenke på hva jeg skal ha i kaffebloggen, da har det gått for langt. Så må du bare si. Pause. Altså, ikke sant? Skal jeg ligge og planlegge og bruke tid og tenke på en videoblogg som blir sett av 14 personer og en muslim som heter Lasse? Det er kjekt at dere er der, dere 14 i alle fall. Lasse, han ja, kan jo styre med begeistring for, men det er jo ytringsfrihet, så det innbefatter jo friheten til å motta også det, sånn som det står i paragraf, eller artikkel 19, som vel egentlig burde være hele Piratpartiet sin formålsparagraf, hverken mer eller mindre. Friheten til å søke, meddele og motta. Altså, ingen begrensninger på landegrenser. Sånn at det at vi ikke kan se NRK her uten å betale for VPN, det synes jeg er et overgrep. Rett og slett et overgrep. Det er brutt på artikkel 19. Altså, jeg må betale VPN for å kunne søke NRK over landegrensene. Det er nordmann. Det er ikke bra. Det er så mye som ikke er bra. Togfilm, ja. Jeg kan snakke om det i morgen. Jeg synes det er litt interessant at jeg har begynt å lage film på 70 mm igjen og har begynt å rive ut digitale prosjektorer fra kinoene for å sette en analog film som du får litt bedre kvalitet på. For digitalt er jo, som du vet, det er jo ikke mulig å oppnå kvitt, og det er ikke mulig å oppnå sort på digitalt. Så alt blir egentlig bare grå toner. Ganske mørke grå toner og ganske lyse grå toner, men svart og hvitt blir det aldri på digitalt. Så Kenny Branagh, han lagt det, og da mordet på
mord på Orientexpressen på 70 mm film for å få litt kvalitet. Ja, det har jeg lyst til å snakke om, men ikke nå. Nå får dere se det samme håpløse Google-bildene mine. Dere har en god lørdag.
Fy faen for en jævel han han der han Trump. Nå kutter han skattene til de aller, aller rikeste, så de skal få enda mer penger på bekostning av de fattigste. Faen for en jævel han Halvparten av amerikanerne skulle skamme dere som stemte på han. Altså, krykket Hillary det ikke mye positivt å si, men hun hadde aldri gjort noe så jævlig som det Trump gjør nå. Han god lørdag. Men aller først så skal vi få med noen bilder som Endre tok i Merida i morges. Ja, det jo ikke bare Trump som holder på å ta fra de fattige og gir til de rike. Det har jo vært Høyre og Fremskrittspartiet sin politikk i 4 år nå det. Så det jo for så vidt ikke noe ukjent. Ja, dette var altså morgentimene i Stavanger. Nei, ikke Merida. Da kommer jo vær ifra Merida litt senere, og sikkert ifra Stavanger også. Jeg har nok ikke fått tilsendt det riktig enda da, men det jo tidlig på dagen enda, så det kommer nok. Ole veldig pliktoppfyllende der. Det vel ikke så mye mer å si enn dere får bare nyte av disse bildene som Endre tok i morges. Ja, helt til slutt så tenkte jeg at vi skulle ta med vær fra trappa vår. Så dere ser så er det bittelitt sollys. Den er sikkert lokalt produsert av det regnværet som var fordampet nå. Det blir en fin dag, men det blir en kjølig dag. Rundt 14-15 grader eller noe sånt. Så vær det, får dere se. Øyeblikk, vi skal ha en tur bort på Baltasar. Skal lage værmeldingen derifra, og sikkert vær ifra Stavanger også. Så inntil det så får dere ha en riktig, riktig god lørdag. Ja, dette den gamle plassen til Raoul. Gamle Los Meritos. Og dere vet jo en del av dere at rett med siden av her det en sånn minibank. Og det når jeg skal besøke den, at jeg virkelig får høyt blodtrykk, altså. Altså, Norges Bank, hva er det de holder på med? Skal de gjøre kroner fullstendig verdiløse? Her setter jeg inn et kort for banken min. Så du kan faktisk velge svensk, men det vil ikke jeg ha. Jeg må jo ha engelsk. Så det får jo ingen se. Og så vil jeg selvfølgelig ha cash withdrawal. Vet dere? Jeg vet ikke om jeg får opp. Jeg skal i hvert fall ha det på kø rundt i kant. Jeg må jo ha 150 euro. Ja, det det jeg vil ha. Men altså, problemet er at jeg vil ha skrevet en kvittering. Det koster jo nesten 10 kroner per euro. Jeg vil ikke gjøre noe mer etterpå, nei. Jeg har nesten aldri lyst til å gjøre noe mer. Ikke sant? Se her! Det helt sprøtt!
Jeg vil i hvert fall ikke at banken her skal bestemme vekslingsgebyret. Nei, dette til å bli en skikkelig dårlig humør av, altså. Fordi at det hadde kommet kortet mitt og pengene ut. Men jeg skulle hatt ut 30% mer. Så, please take your money. 30% for lite kommer dere inn. Eller kommer dere ut av den banken. På grunn av den sinnssyke rentepolitikken til Norges Bank. Nå er det på tide å sette opp utlånsrenten, altså. Opp med renten. Vi kan ikke ha en verdiløse krone. Imagine there's no heaven.